Det er fredag. Det betyr ny episode av Er du cybersikker? Denne uka skal vi snakke om phishing. Og jeg har tatt med meg en kollega, Emil, som er ekspert på cybersikkerhet. Vårt sikkerhetstips denne uka, det er å være kritisk når du klikker på lenker. Plutselig så er ikke den linken du klikker på til NRK, men nrrk.no. Er du i tvil, så er du ikke i tvil. Lukk siden og skriv inn linken manuelt i stedet. Da gjenstår det bare for deg å høre podcasten vår. Enten ved å klikke på linken, eller søke etter Er du cybersikker der du hører podcast.